Hei, hallo og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og i dag så starter Weekendly grusomheten. Før vi opprydde, klikk gjerne igjen en like. 6 likes, så er det helt fantastisk. Kjør! Se, jeg har vært på jobba. Jeg har 51k nå, takket være bronze pack method. Fordi jeg hadde heftig flaks. Se her nå. Jeg packa en fransk manager. 5k det. Boom. Nei, men så jeg hadde ganske flaks, ass. Jeg fikk også en brasiliansk manager som gikk for 3,4k. Men den franske manageren var så klørt, ass. 5k. Men det vil jo si at jeg har mest sannsynlig råd til Diaby nå, håper jeg. Hvis ikke han har gått opp i pris, da. Hvorfor er han mer nå? Hvorfor har han gått opp? Hvor mye koster han nå, da? 53? Ok, men vi får ta den problematiske situasjonen her litt senere. Vi starter rett og slett med noen share player rewards. De player picksa som har erstattet red picks. Så her er det høye forventninger. Ja! What? Ok, ja, hvis mine ser sånn ut, så er jeg mer enn med på leken, jeg, ass. Å, oi! Kolomuani, ass. Viffer. Ja, men det der er, hvis playerpicks er sånn, så er det bra, ass. Konde er huge, liksom. 50k, tradable. Skriniar. Du packer jo hele PSG. Mbappe kommer, ass. Du packer jo hele PSG, liksom. Ultimate pack. Trade. Oi. Er det... Hva? Ah, oi! Er det Oikon? Cannavaro! What is going on? Jeg skjønte ingenting. Det var jo Icon-farger, og så var det Modric, liksom. Jeg tenkte, fadde meg her, jeg har ikke lagt opp. Jeg har jo ikke sett Icon-animation før. Han er ikke sånn kjempedyr, men det er Icon. 300k kan ikke klage i det hele tatt. Det her er SharePlay, da. Ikke min bruker, bare så det er sagt. Darwin. Ja, det der er rått, ass. Icon. 85 pluss, sjelden spiller. Jamaica. Det er Husiti-spissen. Sjå, 69 pace. 1,80 høy, da. Luftens baron, liksom. Jeg får snipe han for 52,500. Jeg er først der! Den fikk jeg. Yes! Så deilig med Diaby, ass. 170 mynter igjen. Diaby inn for Cascarino, men hun må være på benk, ass. Jeg må egentlig ha chemstyle på forsvaret mitt, ja. Men jeg har jo ikke råd, da. Sånn her tror jeg rocker in-game, tror jeg. Ja. Og hvis jeg spiller 4-2-3-1, så er det sånn, basically samme greia, da. Hent påmelding til slutspill. Oi, det er gjort. Uansett, jeg taper første match, ass. Fy søren, I don't get nervous, men jeg er nervous. Plymouth Town. Oi. Oi, oi, Harry Kane og Rafael Leao. Wow. This is a sweat fest. Jeg er ikke klar. Hva er det der? Ja, near post. Kom nu. Oh, what a goal. Incredible. Ja, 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 Diani vant den, greit. Harry Kane, vet du, hvordan funker Harry Kane? Kudus! Går du inn? Funny, du. Bra, bra jobba, liksom. Åh, Musi. Det er seier. Hæ? Seier. 1-0 i champs. Det. Nå må jeg et kvarters pause, ass. Det her er 4-3-2-1. 45, 71, balansert direkte. 45, 5 spiller i boks. 2-2. Spiss, hold deg sentralt. Kom deg bak. Venstre, hold deg sentralt. Kom tilbake i forsvar. Høyre, hold deg sentralt. Kom deg bak. Høyre, SM, ingenting. De Jong, dekk midten. Og hold igjen. Bruno, hold igjen, dekk midten. Venstre bekk, overlap. Høyre bekk, hold igjen, overlap. Og keeper går et innlegg. Takolas, Vegas. Det var ikke litt gøy engang. André Silva. Han var eneste i verden som har gjort André Silva. Nå kommer han til å score på meg. Grønn! Grønn! Mål! André Silva, slapp av. Jeg mente det ikke. Jeg mente det ikke! André! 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 Slapp av! Fy søren, jeg kommer til å tape, ass. Tverlegger. Get in. Det er helt sjukt, ass. André Silva med hat-trick. Jeg sa det også. Jeg fikk straffe. Kom an.
Hvorfor? Jeg tåer jo ut Neuer. Hvorfor går han ikke å ta ballen? André Silva 4. I'm about to go complete him, ass. I ain't kidding. Yes, da har jeg opplevd kjeppen av André Silva også. Noe jeg aldri trodde jeg skulle oppleve. Han skårte rett og slett 5, mann, og fikk en assist. Jeg kødder ikke, ass. Jeg skal ha han. I ain't messing around, ass. Her er han. Jeg har sett nok. For en spiller. Hvis jeg pakker noe her nå, så var det verdt det, da. Se her, nå pakker jeg Ubers. Nå får jeg råd til Chemstyles. Det var derfor jeg tappte, vet du. Så er det Kubo som får Player of the Month, da. Damn, bra kort, da. Kan han spille Camel? Det er Åspis. 84-85 lag. Han så faktisk ganske rå ut, da. Selv om det ikke er Bellingham, selvfølgelig, men. Mangler litt playstyles her, da. Så jeg tror jeg står over. Hva er det her? Haaland og Graham Hansen i match 3. Vent, hæ? Hva skjedde nå? Jeg fikk straffe, jo. Boom! Og det er over når Brauten løper gjennom her også. Se der, ja. Deilig mål. Deilig! Ja, men... jeg skorer den bangeren, altså, så slipper jeg inn det der. Ja, hallo! Jeg får ikke tatt fra Haaland ballen. Hva skal jeg gjøre da når Haaland... Jeg gidder ikke weekend ligger over, ass. Ok, jeg skårte. Ok, jeg får noen subs her. André Silva, du skal inn. Han chipper. Fy søren, ass, Haaland er jo helt vill. Ja, men målet mitt, det har hele tiden vært 11 wins. Det sa jeg i går også. Nå er jeg 1-2 i Weekend League. Oi, fy søren. Jeg møter et lag som er billigere enn mitt. Låne Haaland, siste match. Rudiger er jo så tung. Det er offside. Det er ikke det. Jeg gidder ikke champs, ass. Hva er det for skudd? Ok, jeg skal score en til. Så bruker Musiala seriøst 4 virkedager på å sentre videre, da. Yes, Diani! Fortjent! Yes! Diani! Deilig seier! Fy søren, den er fin, ass. Nei, nei. Hva er det med lånekort? Fy søren, folk, ass. Nei, straffe! Ja, kan du ikke drive på sånn? Rødt til alle... Nei, ok. Get in there. Bruno Pen Merchant, ass. Oi, Diani. Nå er vi der. Ja, men jeg har våknet. Jeg var litt sliten i sted, ass, bare. Se der! Det der var fullstendig meningen, ass, å sentre den. Ødelagt. Rage quit. Det var så meningen å sentre den ekstra der. Klokka er 7. Klokka er 7. Jonathan David. 3-star skills, bro. Team of the week upgrade. Ok, da kjører vi en team of the week pack, da. Nederland. Høyrebekk. PSV. TC. Get in there! Kan han spille midtstopper? Ja. Ja, ok. Faktisk decent midtstopperkort, da. Men bruker jeg en? Nei. Team of the week, share play! Må jo få en bra i en sånn her. Limit. Limit Argyle, da. Whittaker. Whittaker. 3-star, 3-star, liksom. French. Striker. Plea. What up, Plea? Nei. Spiss. Stuttgart. Gøyrassi. Jeg tror vi kan allerede konkludere med at den her er det bare å holde seg unna. Oi. Clermont Foot. Ja da. Diaw. Bra, den packen her. Hæ? Dette er liksom det vi gleder oss til på fredagskvelden. Ja, men er det faen meg mulig, ja? Hold dere unna. For en dårlig pack. Norge! Haugen? Kjetti! Det var jo definitely han norske vi ville ha. Oi, Ghana? Centerback?
Fenerbahçe, Diku og Algeri keeper. FC Metz. Okidja. Se her, Arthur Koglu, han skårte han. 81 max, confirmed. Portugal. Spiss. PSG. Vi fikk høyere enn 81 rate, jo. Revolutionary. Frankrike. Det er sikkert ingen gode informs fra Frankrike som jeg stopper en gang. Ja, men nå har vi brytet oss ut av Matrixen her. Nå får vi høyere enn 81 rate. Og vi har SharePlay Rewards. This is what I live for, ass. Gundo. Bernardo. Så får du verdens beste fotballspiller. Bukayo. Best player to ever grace the game. 50 kopek. America, Keeper, Courage, Murphy, jadda, ultimatpakke. Så er ikke Portugal, SM, Bernardo. Ja, men det er tradable, det er noe det, vet. Dobbel, ikke dobbel. Bernardo Silva, den var ultimat. Jota, 2x85 pluss. English, right winger, from Arsenal, dobbel, Bet Mead. Snu da. My Nan, yes. Men den er ikke dårlig, liksom. Og så er det jo 5-star skiller Bet Mead, da, som er helt forbannet rå. Å nei. Ansu Fati. Diani, kan du gjøre det ordentlig, eller? Tror du jeg spiller for gøy her, eller? Yes! Der er vi! Hva er det som skjer? Offside. Fy søren, han bare løper der. Fy søren, det ble ekstra ganger. Jeg orker gitt. Jeg bytta på André Silva. I en vakker dag, så leverer han for meg også. André Silva! Jeg visste det! Det er en hidden gem. Seier! Alt det handler om. Keeper, dame, keeper. Lån. Ja! Deilig, Diani. Søren er stupedding. Nå! 2-0. Vakkert. Ok, Neuer. Bare ikke fungerer du, det er greit. Fy søren, det er så sykt. Hva skjer med Varane der, da? Ja! Kom nå, Sui! Det er så deilig, Diaby. Seier igjen med ett mål. Det er helt wild. De matchene her, forferdelig. Så, tusen takk for at du så på. Hvis du likte videoen, klikk gjerne igjen og like. Abonner om du ikke har gjort det. Så med det, så snakkes vi faktisk i neste video. Tja da, boys!